Yes, kjempebra program til nå. Veldig hyggelig å være med og følge med på alle de gode foredragene nå i dag. Nå er det altså tema IT-sikkerhet. Og jeg som prater til dere er altså Arne Berner. Her ser dere meg i min sivile uniform. Jeg jobber altså i Bouvet, men til daglig så er jeg i avdelingen digital sikkerhet her i Statnett. Og digital sikkerhet jobber mange ting. Men en ting som er veldig viktig, det er at det er digital sikkerhet som jobber med krav og instrukser innenfor sikkerhetsområdet. Og en annen viktig ting vi gjør, det er å gjøre internkontroller og følge opp avvik. Og da skjønner dere, hvis vi ikke har avvik, hvis dere følger alle krav og instrukser og vi ikke finner avvik, så har vi også ikke noe å kontrollere og veldig lite å gjøre. Så det er en trussel for meg som er innleid konsulent. Det er at hvis det er for bra med sikkerhet, så er det veldig få avvik, og jeg har ikke så mye å gjøre. Derfor så har jeg delt opp dette foredraget i tre deler, hvor første delen er en tørr og kjedelig del, hvor jeg skal snakke om nettopp krav og instruksene. Og jeg håper at dere faller av der, for da får dere ikke med dere den spennende delen nummer to, hvor jeg skal snakke om hvordan de kravene og instruksene faktisk kan implementeres, og hva det betyr. Litt mer konkret enn slik som de står i dag. Og til slutt så skal jeg komme med en demo, eller i hvert fall vise dere hvordan sikkerhetskravene kan implementeres som kode og automatiseres nesten helt bort. Men da håper jeg at dere kanskje har sovnet, slik at dere ikke får det med dere, for at det er viktig at det er nok av avvik å ta tak i for oss som jobber i digital sikkerhetsavdelingen. La oss begynne med del 1 og snakke om kravene. Og det er sånn at digital sikkerhetsavdeling finner ikke opp kravene selv. De kommer fra et sted. De kommer i veldig stor grad fra lover og forskrifter. Og her har jeg illustrert det med kraftberedskapsforskriften, som kanskje er den mest sentrale av dem. Kraftberedskapsforskriften setter tydelig krav om at Statnett skal ha en grunnsikring for digitale informasjonssystemer, og at vi skal lene oss på anerkjente standarder og normer i forhold til god nok grunnsikring. Helt overordnet så har Statnett en funksjonspolicy for digital sikkerhet, som setter krav til at vi skal jobbe systematisk og en risikobasert tilnærming til det hele. Under denne funksjonspolicyen så finnes en rekke instrukser og prosesser og styrende dokumenter som dere finner på nettopp. Der finner du instruks for informasjonssikkerhet. Der finner du krav til behandling av informasjon, instruks for tilgangsstyring osv. Det er bare å sette seg ned og lese. Dette burde alle sammen har vært igjennom hvis du er en som forvalter løsninger eller som utvikler for Statnett. Så det er bare å lese. Det som kommer nå i tillegg, som er rett rundt hjørnet og vi håper å få vedtatt veldig snart, det er et overordnet styringssystem for informasjonssikkerhet basert på en ISO-standard som heter ISO 27001. Hovedformålet med styringssystemet, det er ikke å komme med enda flere krav til dere. Nei, det handler om å kommunisere sikkerhetskravene tydeligere, slik at det er mindre misforståelser, og vi har en felles forståelse av hva sikkerhetskravene faktisk betyr. Det er en av hovedformålene med styringssystemet. Det andre er å heve kulturen og bli flinkere til å rapportere avvik. Avvik er ikke farlig, det er bare bra at vi har felles og god oversikt over risikoer og sårbarheter i Statnett. Og det styringssystemet gjør, det er at vi lettere tilgjengeliggjør etter en internasjonal standard muligheten for sporbarhet i kravene, og også da revisjoner, både interne IT-revisjoner, og etter hvert også ekstern IT-revisjon kan komme og revidere Statnett i henhold til dette styringssystemet. Så styringssystemet kommer ikke med flere krav til dere, men skal være med der og kommunisere sikkerhetskravene tydeligere og heve sikkerheten ved at vi får en felles forståelse av hvor de største sårbarhetene og risikoene ellers er. Styringssystem for informasjonssikkerhet, ISO-standarden, er ganske omfattende. Dessverre, sånn er det. Det å jobbe med sikkerhet krever at vi jobber med både teknologi, personell og prosesser. Og dette jeg viser her nå, det er hele omfanget av styringssystemet, alle områdene man må jobbe på. Man må jo for eksempel jobbe med personell. Hvilke bakgrunnssjekker gjør vi på alle ansatte før du blir ansatt? Hvordan er ID-kontrollen før du får lov til å få en identitet i AD i Statnett?
Det går på leverandørforhold, for eksempel. Hvilke krav stiller vi til leverandører? Og ikke minst, hvordan følger vi de opp? Så det å få på plass et komplett styringssystem for informasjonssikkerhet vil ta tid og vil gå de neste par årene. Den første versjonen som kommer nå rett rundt hjørnet, den har fokus på teknologien og det er fokus på IT-biten av det. Så må du bare vite at styringssystemet vil bygges ut over tid og vil ikke være komplett styringssystem med det, i den første versjonen. Men det skal i hvert fall være en start og gi noen verdier allerede fra starten av, allerede nå før jul, håper vi. Ok, nå har jeg snakket nok om styringssystem, og jeg har også sagt altså at informasjonssikkerhet, god informasjonssikkerhet får du både hvis du kombinerer tiltak på teknologi, prosess og personell. Men fra nå av i foredraget skal jeg ha fokus på IT-tekniske tiltak. Og dere så i kraftberedskapsforskriften, der sto det en basis grunnsikring. Hva betyr det? Det skal jeg prøve å svare på nå. Og det skal jeg svare på med litt hjelp fra han karen her. Han heter Tony Seger. Han har jobbet 30 år i NSA med kommunikasjonssikkerhet. Og for ca. 20 år siden, tidlig 2000-tallet, så fikk han ansvaret for NSA sitt program for å veilede offentlig sektor, eller den offentlige, for hvilke sikringstiltak de burde implementere. NSA så at de fleste virksomhetene slet med det samme. NSA så at det var basis sikringstiltak som feilet gang på gang, og at de måtte komme ut med gode, enkle råd til alle virksomheter. Tony Seger beskrev dette som problemet som the fog of more, at det er så utrolig mange gode intensjoner, så mange gode tips som du burde gjøre, du burde gi ditt, du burde gi datt, alt som du skal ha på plass. Og så til slutt så blir det en hel tåke, og så klarer du ikke å se hva som er viktig lenger. Du klarer ikke å prioritere. Han tok også et annet prinsipp, som heter Pareto-prinsippet, som går på at ofte så er det de 20% av arbeidet ditt som gir 80% av resultatet. Hva er det aller viktigste som gir størst effekt? Og brukte de to tingene her, og lagde da et rammeverk for informasjonssikkerhet, en basissikringspakke, som nå etter 20 år ikke lenger er under NSA, men som har kommet inn under en egen organisasjon som heter CIS, Center of Internet Security, og en standard som heter CIS Controls. CIS Controls har tekniske sikringstiltak, basissikringstiltak, som alle bør implementere. Og det fine med det, det er at de er direkte knyttet opp mot den standarden vi har valgt for å implementere styringssystemet. Så vi får en perfekt sporbarhet på hvorfor vi gjør det, og vi kan også måle etterlevelse kjempebra. Følg meg på den litt tunge sliden her. Vi har lovene som stiller krav til oss, vi har funksjonspolicyene og de instruksene som jeg viste deg til, vi har et styringssystem som peker på altså disse kravene og instruksene, og også som har en direkte knytning til disse basissikringstiltakene som er i CIS Controls. Så da kan vi direkte peke på at et punkt på CIS Controls, ja, det medfører et avvik på styringssystemet på hvilket punkt på styringssystemet det gir avvik på. Og vi kan også få sporbarhet på hvorfor vi gjør det. CIS Controlsene er tekniske sikringstiltak, men de sier jo ikke hvordan du skal gjøre det i et bestemt produkt. De er jo ikke produktspesifikke. Det som er fint er at denne CIS-familien har også CIS-benchmarks. CIS-benchmarks er nettopp de som er sjekklister og oppskrifter, helt konkret på forskjellige produkter. Det finnes mange hundre CIS-benchmarks. Du finner CIS-benchmarks for Linux, for Kubernetes, for Oracle-databaser, for brandmur og så videre. Her er eksempelet på hvordan du skal realisere et konkret punkt i CIS-controls i Azure. Og da kan vi dra det så langt at vi også kan implementere policyen som kode. Og det er det jeg tenkte å vise nå etterpå. Håper dere følger meg så langt. Så nå tenkte jeg å vise et eksempel også. Og jeg har brukt Azure som et eksempel, men jeg kunne like godt brukt noe annen teknologi. Du finner det samme rundt Oracle Database for eksempel. Eller du kan bygge det samme rundt sikring av Linux-servere on-premise for den saks skyld.
Så dette bare som sagt et eksempel. Azure infrastrukturen har et innebygd security center hvor du kan velge hvilke policies som skal kontrolleres. Så her kan vi velge å implementere ferdige SIS Foundation benchmarks og ISO 27001 benchmarks som gir oss automatisk og i sanntid oversikt over alle avvik vi har i henhold til de standardene. Da er all manuell avvikshåndtering fjernet, og vi sparer masse. Når vi kombinerer dette med infrastruktur som kode, så blir det enda bedre. Det har vært tema til nå i et par av presentasjonene. Man har altså infrastrukturen definert for eksempel i GitLab, og bruker, sånn som har blitt vist tidligere, for eksempel Terraform for å realisere den. Terraform har jo to faser. Man har den planleggingsfasen som beskriver hvilke endringer som kodeendringen medfører i infrastrukturen, og så er det apply-fasen som faktisk realiserer endringene ut i Azure. Det som er enda kulere enn at vi holder på å overvåke alle avvikene på Azure, det er at dere tar med dere policyene inn i byggepipelinen, for eksempel med HashiCorp sitt Sentinel-produkt. Der kan du plugge inn policy som kode og få automatisk tilbakemelding før infrastrukturen kommer på plass, allerede når du utvikler. Og det er det jeg tenkte å vise et eksempel på nå. Skal vi se om jeg klarer det. Jo, nå har jeg dratt over til nettleseren her. Jeg ser dere forresten da styringssystemet for informasjonssikkerhet på wiki-siden vår på Statens wiki. Så her vil dere kunne se alle hele ISO-standarden. Du vil kunne se hele SIS-kontrollstandarden, og vi har også da knyttet disse sammen, sånn at du ser hvilke SIS-controls som er som har en avhengighet til eller knytning til til styringssystemet. Men det var ikke det jeg skulle vise nå. Jeg har et enkelt Azure Terraform eksempel. Den kan gå inn i denne her og så vise. Det den gjør, det å lage en ressursgruppe. Ja, greit. Et virtuelt nettverk, noen brandmurregler eller nettverkrutingsregler, og en public IP og en Linux virtuell maskin. Veldig straightforward. Og når jeg kjører den gjennom Terraform, så blir resultatet i Azure at jeg får disse etablert. Public IP-adresse og virtuell maskin og rutingen. Og jeg har brukt for å automatisere dette, så har jeg brukt Terraform sin cloud-løsning. Kunne jo like godt brukt en annen løsning, eller Terraform Enterprise, hvis du har det med det. De har en planleggingsfase. Her har du også en morsom kostanalysefase som vurderer hvor mye dette vil koste, og apply-fasen. Og det fine jeg viste, det var jo altså at hvis vi går inn i Azure Security Center, så får vi advarsel for her har jeg gjort noe som ikke var helt fornuftig. En sånn basis, det vil jo ikke være sånne banale feil man gjør ellers, men det viser i hvert fall prinsippet. Her er det en regel, allow SSO, fra internett. Du skal selvfølgelig ikke tillate SSO-tilgang fra internett, det skal gjennom et management-nettverk. Men det burde vært fanget opp før. Og det er derfor jeg har et eget Git-repo. Dette har jeg da bare lånt fra HashiCorp, fordi jeg har noen gode eksempler og rammeverk for det allerede. Og her har de for Azure, du kan gå også ned og se at de har regler hvis du vil bruke AWS eller GCP eller VMware eller andre infrastrukturer også. Men det er Azure som denne testen går på. Og reglene, de er definert i denne fila. Her er det en regel for eksempel som heter Enforce Mandatory Tags. Kanskje man har en policy internt i en bedrift som sier hvilke tagger som skal brukes. Man har noen andre regler også, og her kommer SIS-reglene direkte importert fra og ferdig laget fra HashiCorp. Jeg har tatt selv inn 6.2 for å modifisere litt, eller du kan videre nedover hente fra forskjellige kilder. Og så velger du om det er anbefalt policy, om det er policy som er hardt pålagt som du må ha, eller om det er soft mandatory som du da får en advarsel om og må gjøre en risikovurdering av
før du eventuelt pusher ut endringen. Vi har disse reglene. Jeg kan også vise reglene, for de egentlig ganske lesbare, eller enkle. Jeg leter etter alle Network Security Groups. Dra gjennom alle Network Security Groups som planlagt, både de som opprettes nye og de som oppdateres, hvis det oppdatering. Se etter en sånn nettverkregel som går mot internett. Og internett kan være skrevet på mange forskjellige måter. Enten hvis det 000, eller om det any, eller internett da. Og så skal du se etter port 22. Hvis det port 22, som SSO-porten, da skal du legge til en advarsel. Og så har jeg altså da en egen pipeline som utvidet med denne policy-checken. Planleggingsfasen gikk som vanlig, kostnadsestimeringen gikk som vanlig, men før reply så ble det gjort en policy-check. Den viste at hei, du har to advarsler her. For det første så bruker vi her en VM-size som vi ikke anbefaler. Dette kan jo man styre selv og ha en liste over anbefalte VM-sizes som man skal bruke. Her det bare noen eksempler som har brukt da, så man har en liste med tillatte VM-sizes. Og her det noen som har brukt en annen enn det man skulle ha brukt. Det mange andre sånne regler man kunne hatt. Så var det SSO-regelen som ble slo til, som viser at jo, vi fant en input her, hvor det var noen som prøvde å åpne opp en brandregel eller en nettverksregel, som var port 22 fra internett. Og derfor så feilet den regelen. Så her får man til å automatisere sikkerhetsreglene, og man har direkte sporbarhet til kravene i styringssystemet, og man har altså da løst problemet før det faktisk blir et problem. Det var det jeg ville vise i eksempelet mitt. Så da tror jeg avslutter omtrent der. Altså dere kan finne mer informasjon om informasjonssikkerhet på nettopp selvfølgelig. Og vi har også laget et wiki-område for styringssystem for informasjonssikkerhet, som vil bli tatt mer og mer i bruk nå, og hvor det vil komme en første versjon rett rundt hjørnet. Hvis det noen spørsmål, så det bare å ta kontakt med Bjørn Anders i avdeling for digital sikkerhet, eller meg. Så vet jeg ikke om det har kommet inn noen spørsmål. Hvis det har kommet inn noen spørsmål, kan vi kanskje ha tid til det. Hvis ikke, så det alltid bare å ta kontakt med Bjørn Anders eller meg nå i ettertid.